God morgen. Jeg har vært i dusjen. Skal nå få meg noe frokost før jeg drar og går på jobb. Skal bare sjekke om. Jeg måtte bare sjekke om jeg måtte skrape bilen, for da trenger jeg liksom et par minutter ekstra ute. Men det trengte jeg ikke i dag, så det er kjekt. Hva skal jeg ha til frokost? Hva skal jeg ha til frokost? Jeg kjøpte yoghurt med melon og pasjonsfruktsmak i går, så jeg lurer på om jeg skal ta det, faktisk. Skal vi se. En av de her. Så jeg tar en sånn, og så tar jeg meg en smoothie, tenker jeg, som jeg drikker på veien til jobben i bilen. En sleiken. En sleiken, en sleiken. Petter, han da var på Rema i Oslo i går, der han jobber, og handlet litt kjøtt på tilbud og sånn. Og så hadde han kjøpt en juleskumnisse til meg. Det var veldig søtt. Han bare, jeg tok med den til deg, jeg. Jeg bare, så det var veldig, veldig søtt, og det satte jeg veldig, veldig pris på. Så den skal jeg gjøre alt jeg kan for å spare til helgen. Vi får se om det går. Da er jeg klar for jobben. Jeg har gått for fletter i dag, fordi at håret mitt er jo så elektrisk på vinteren, at hvis jeg skal gå med det ned, så står det til alle kanter hele tiden, og det orker jeg ikke. Så da gikk jeg for fletter. Så nå skal jeg inn og jobbe, og så etter jobben så skal jeg bort på posten og hente pakke for Petter. Han hadde fått en hentelapp i går, så han lurte på om jeg kunne hente, så vi får se om jeg får hente den ut. Noen ganger så går det helt fint, og andre ganger så er det sånn, nei, den må man hente selv. Så jeg bare, ok. Så vi får se hva som skjer. Jeg er klar for å bli hentet. Jeg skal ut og spise lunsj sammen med sjefen min og en tidligere kollega. Så jeg måtte ta på meg litt ordentlig klær for en gang skyld. Så jeg har bare tatt på meg svart t-skjort, og så har jeg den skjorta mi fra Lindex eller Kapal. Jeg husker plutselig ikke hvor han er fra. Han er litt skrukket, men det får gå. Jeg skal liksom ha den åpen, så jeg følte liksom at det var litt mer som casual, så gjorde det ikke noe at han var litt skrukket. Mamma hadde alltid lyst frika ut om hun hadde sett hvor skrukket han var. Men vi sier ikke noe. Typisk Pia-stil, så endte jeg opp med å skifte, så jeg har tatt på meg den tunika min fra Elektrisk Mote i stedet. Jeg vet ikke helt hvorfor, men jeg merker at jeg er sånn ikke sånn ikke det at liksom angsten er sånn, men jeg bare merker at han er der i dag, og da blir jeg sånn nervøs, og så driver jeg skifter hele tiden, og så skjelver jeg. Men jeg tror det har noe med det at nå har jeg vært så mye hjemme, fordi at jeg har hatt vondt i ryggen, og jeg orker ikke å fly ute hele tiden. Og nå hadde jeg en ganske grei dag i går. Jeg merker en litt mer i dag. Det tror jeg også har noe med at jeg har sovet så dårlig. Og så er det ikke veldig ofte jeg nå er ute uten Guro. Så jeg merker at jeg er litt sånn men jeg er veldig, veldig trygg på de menneskene jeg skal ut med nå, så det er ikke det. Det er bare at siden ikke jeg er ute blant folk så mye for tiden, så tror jeg blir litt sånn smånervøs når jeg først skal ut. Men jeg skal prøve å ikke skifte en gang til. Hjemme fra jobb, og tenkte jeg skulle begynne å pakke ned jula, men for å begynne å pakke ned jula så må jeg opp på loftet. Der er loftluka. Fordi vi har sånne oppbevaringsbokser der som vi pakker ned jula i. Så da må vi ta ned loftluka. For å si sånn, det er ikke ofte jeg er der oppe alene. Vi har noen fancy ting her. Jeg lurer på om jeg må legge frem en telefon, faktisk. Jeg fikk det til, jeg fikk det til. Ok. Og så ok, det gikk ikke så bra. Tjo. Sånn. Klarer det til slutt. Så her er det jeg skal pakke ned julepynten i. Jeg har også en sånn gjenbrukspose fra jula, eller ikke jula, rusta, som det står en del i, som jeg skal pakke ned i. Men det bør få plass oppi her. Det fikk plass. Hadde plass når vi pakket det opp i hvert fall. Da er juletreet tomt. Åh.
kjedelig. Men, det må jo til. Her er det jeg har ferdig med å pakke. Den er også ferdig. Her har jeg litt mer plass, men jeg tror jeg har fått ned det som er, faktisk. Jeg har liksom sett over, men jeg synes liksom ikke jeg ser noe mer. Så nå er det bare til å få juletreet oppi den esken der. Noe som jeg egentlig ikke har så stor tro på at kommer til å gå. Nå som vi har liksom breia ut greinen og sånn. Så tror jeg det blir litt vanskelig, men vi tester. Jeg pakket ned. Ikke bra, men det er i hvert fall i esken. Sånn, halvveis, hvis man kan kalle det det. Da var julet pakket bort, og vasket var tatt. Så nå skal jeg begynne på middag. Tenkte at jeg skulle lage bakt søtpotet i dag, som vi skal ha til middag. Så da skal jeg få gjort klar den. Få ta den med litt salt og pepper og olje på, og så ta den inn i ovnen. For å lage denne bakte søtpoteta, så tar jeg og skjærer endene, sånn at den står godt, og så deler jeg den ned på to. Pass på fingrene, så gjør jeg det. Og så skjærer jeg bare små strimler, ikke helt igjennom selvfølgelig, bare skjærer litt sånn. Liksom, sånn. Bare for å gi det litt dybde her. Så tar jeg over avokadoolje. Pepper. Og så litt grann salt. Så er den klar i tommen. Sånn ser den ut, så jeg tar dem inn i ovnen i en halvtime først, og så sjekker jeg på dem da etter hvert. Her er middagen i dag. Salat, potetene, og så har vi stekt strimla biffkjøtt og løk og... ikke poteter, løk og sopp heter det. Hiltstein og perlite og sand. Lufta gikk litt ut av meg når jeg kom hjem, litt fordi at jeg hadde vært så nervøs og anspent, men heldigvis så var det så å si tomt i restauranten. Vi var der såpass sent på en måte på lunsjdelen da, at de fleste hadde spist lunsj, og så tok det faktisk litt tid før middagsrushet begynte å komme, så vi var så å si alene i hele restauranten, og det var egentlig litt deilig for meg. Men det var utrolig, utrolig hyggelig lunsj, og utrolig hyggelig å sitte og prate. De stolene som er på ro er ikke de beste for ryggen min, så når jeg kom hjem så hadde jeg litt vondt, så jeg tok en smertestillende, og så gikk lufta litt ut av meg, fordi at da var jeg tilbake litt sånn i trygge omgivelser. Så jeg sovna, så jeg sov i... Ja, det ble til at jeg sov i nesten 2,5 timer, det er litt ille da. Men som jeg sa i sted, så har jeg ikke fått så veldig mye søvn i natt, så det er vel det at jeg var litt sliten på grunn av det også som gjorde det. Kjører nå forbi Pongo, og han har mye lys i hagen, som ikke vil fokusere selvfølgelig når jeg kjører fart. Der ser vi det. Sånn har han det hver jul. Veldig koselig da. Strømregningen må jo være veldig rå. Jeg fant ut at Narnia Prince Caspian ligger på Viaplay, så jeg sitter og ser på den, for det er favorittfilmen min av alle Narnia-filmene. Jeg har faktisk ikke lest noen av Narnia-bøkene, men jeg og Guru og mamma pleide alltid å se på serien som... Den ble vel... Jeg tror det var enten så var det juletider eller påsketider, eller hvis ikke det var begge deler, så pleide NRK å sende den gamle Narnia-serien. Og det her var liksom lenge før filmene kom. Men jeg har faktisk ikke lest bøkene. Jeg har lest Prins Caspian, men jeg tror det var en sånn... Jeg vet ikke hva jeg skal kalle det. Det var en sånn filmversjon, selv om det var ting som ikke var i filmen, som var i boka. Men jeg har bare alltid trodd at det hadde vært en sånn filmversjon, fordi at den var så tynn, og jeg trodde kanskje liksom... Men hvis ikke for Narnia-bøkene, er kanskje alle tre igjen. Nå ble jeg litt usikker.
Men jeg har lest Prins Caspian-boka, jeg bare vet ikke om det er en forkortet versjon, eller om det faktisk er hele boka. Her har vi lunsjen til Petter i morgen. Det er restene til middagen i dag. Så det er restene av salaten, som jeg bare har lagt i en sånn boks som man kan løfte ut, sånn at han får varme det her i mikroen. Så det er resten av biffsnadderen og litt saus. Så har vi en fruktstak med fiken, god morgenbar, litt snacks, snackpaprika og litt peanøtter. Da sier jeg god natt og sov godt før jeg sovner igjen her. Men vi ses i morgen. Tusen takk for i dag, og så snakkes vi. Nå er Petter og jeg hjemme igjen. Vi tok en liten tur til dyregartneri. Jeg tror jeg filmet i hvert fall veggen der de hadde frøa og sånn. Og han som jobbet der, han kan altså så utrolig mye. Han og Petter sto og skrev, mens jeg tok også gikk en runde rundt i butikken og tittet og sånn, for de har mye annet fint der også. Men jeg er jo ikke så, altså, det er Petter som står for dyrking og sånn her i gården. Så de to pratet, vet du, for Petter kan mye han også, men han som jobber der, han kan liksom super mye. Så Petter fikk en kopp kaffe, og det var liksom super service, rett og slett. Og så dro vi på Mossporten og så på gifteringer. Nå har vi funnet ut hva vi har lyst på. Vi har begge to funnet ut hvilken størrelse vi er. Så nå har vi funnet ut av det i hvert fall. Og så var vi en tur rundt hos mamma. For å høre hvordan det gikk med ho og sånn. Så da, de siste, neste ukene nå, så skal vi begynne å rydde litt hos bestefar. For å liksom se om vi kan hjelpe en litt med å kvitte seg med litt ting som han ikke bruker. Sånn. Han har blant annet, jeg tror det er 2 eller 3 gamle TV-er som står inne i spisestua hjemme hos han. Som han har vært litt sånn sta på å kaste. For han mener han trenger dem, men det gjør han jo ikke. Så vi skal begynne å hjelpe han å rydde opp litt og sånne ting. For han trenger jo ikke TV-ene. Og det er sånne TV-er sånn som han hadde før i tiden da jeg var liten. Sånne kasse-TV-er, så det, jeg tror ikke man hadde fått dem til å funke i dag engang. Så han trenger virkelig ikke dem. Så nå skal jeg snart begynne å redigere vloggen, men jeg tenkte jeg skulle si natta. Tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.